Ut av tåken som strømmer opp fra Akerselven kommer en høy mann til syne. En fyrstikk kaster et fort skjær over det skarpskårne ansiktet med de gjennomtrengende grå øynene. Det er ham, tigeren fra Tigerstaden, politietterforskeren hvis motto er «Forbrytelse lønner seg aldri». Knut Grib. Der! Hva? Hvor? Den mosegrodde stenen der er midt i blinken. Blinken skal vel komme ruslende på stien her, dere? Fesle Gustavsen, den stenen egner seg utmerket til et bakhold. Ja, jeg legger meg ned. Jo da, herfra har jeg den beste utsikt. Kan ikke ses fra stien. I hvert fall ikke før det er for sent. Ja, gi meg børsa. Jeg legger den an mot stenen. Slik. Siktig. Trekker av. Bang! Og byttestuper. Nettopp. Byttestuper. Men reiser seg igjen. Dødelig såret, men vill av raseri og hevntørst. Knut Grib. Nå følger episoden Djevlebjørnen fra Dauingmyra av Jan H. Jensen. Året er 1936. Det er juninatt og lørdagsaften. Men ikke av den sorten som egner seg for romantisk utendørs svermeri. Sorte skyer velter over himmelen, hissige lyn bader skogene i et svovelgult skjær, og regnet spruter ned som på Noas tid. Det er et vær som ingen fornuftige, ærlige mennesker vil begi seg ut i. Å, herre Jesus, for et vær, da! Greven! Greven! Hva? Ikke så fort, da! Sekken min er så tung, og så dette er hersens beinet! Det er straffen for å stille sølvtøy, Karl. Men all right, en liten rast kan man vel unne seg. Nei, Karl, ikke der! Lynet går etter de høyeste trærne. Fy flate, det der var ikke langt unna. Nei, nettopp. Det er lett da. Ja, du får trøste deg med at hytten ligger rett rundt neste sving. Skal vi benytte dette lille opphold til en siste gjennomgang? Ja, altså, du banker på døra. Mm. Og så blir det åpnet av sparkongen selv. Nettopp. Og han har maske sånn at vi ikke ser trynet hans. Sant. Ja, og så sier han ikke et jævla ord. Og så viser vi frem sakene, og han blar opp det han synes det var verdt. Precis. Ja. Og man krangler aldri om prisen. Nei. Sparkongen er kongen blant heler, og man krangler ikke med konger. Nei. To mistenkelige personer fortsetter sin søkkvåte vandring i uværet. De runder en sving, og gjennom regnsløret, i det fresende magnesiumblaffet av et nytt lyn, skimter de en hytte som ligger nede ved et vann. Den ser mest ut som en del av landskapet, som om den, i likhet med de tunge graner, har grodd opp av bakken en gang i fordumstid. Ja, der har vi den. Jøsses, den gamle rønna. Er det her dere pleier å treffes? Dette stedet her er slett ikke så dumt. Min gode Karl med beinet. Ser du den roboten der nede? Ja. Det er sparkongens befordringsmiddel. Vanskelig å skygge folk ut på vannet. Jeg skjønner, ja. Ja da, ja, her var det fredelig, gitt. Kommer vel ikke en kjeft innom her? Nei, men for sikkerhets skyld så tar jeg en rask rekognosering. Blir jeg kald? Hold deg skjult så lenge. Vær snar, da. Ja. Jeg liker meg ikke, her er skjeven. Jeg må slappe av litt, da, kald. Nå skjer ikke noe. Jeg skyter! Herre Jesus, greven! Greven! Fort! Inn mellom trærne! Hiv deg ned! Ja, nå skyter hun vist ikke lenger. Hva var det han så, du? Nei, ikke en kjeft. Det var 10 meter fra hytta. Den smalt, jeg kastet meg ned og krøp vekk så fort jeg bare kunne. Hva gjør vi nå? Venter. Var. Men du vet, jeg skal se. Ja, forsiktig, greven. Alt i orden, du. Karl, kom hit. Hva er det? Ser du? Ja, hvor da? Jeg får øya full av regn, jo. Båten ut på vannet. Den stikker av. Og der, ja. Ja, jeg kan
kan ikke se noe opp i munnen. Nei, han holder nok en lav profil som heter. Kom igjen, Karl, dette her er ikke noe sted for et par ærlige tyver. Ja, men du, ja, vi må vel stikke huet inn gjennom hyttedøra først. Ja, hvorfor det? Ja, det kan jo være noen der inne da, som... Ja, som? Ja, det kan være noen der... Nei. Det er noen som kanskje trenger hjelp. Karl! Den som befinner seg der inne, han har hinsides all hjelp. Tror du det? Det siste skuddet, det var nok nådeskuddet, det med den. Uffa. Resten får politiet, altså. Da, ikke snakk om sponsorer. Bare ordet politiet får meg til å skjerpe, altså. Mandag morgen skinner solen over hovedstaden. Byens gater fylles av kjørende, gående og syklende med blå himmel i blikket. Men på Møllergaten 19, bak hovedpolitistasjonens gule, mektige fasade, er lovens voktere som alltid i utrettelig virksomhet. Grev, jeg tror jeg har gode nyheter. Et tystertips om Borge. Og jeg har dårlige nyheter, Brede. Oppdagelsesjefen har nettopp gitt meg streng beskjed om å la Borge være i fred, inntil vi har noe virkelig håndfast. Hva? Ja, nei. Grib, vi snakker om den verste kjeltringen i Oslo. I hvert fall den verste på beste vestkant. Ja, uten tvil. Men vi snakker også om en mann som kan briske seg med titel generalkonsul. Generalkonsul for en rotten bananrepublikk. Den titelen har han garantert kjøpt av en korrupt minister. Jo da, Breda, men det gjør ham like fullt til en slags diplomat. Og sjefen er livredd for å legge seg ut med diplomater. Ja, jo, men du er ikke redd for å legge deg ut med sjefen. Ja, helt korrekt. Så nå vil jeg gjerne høre om dette tipset. Ja, Jerven har snakket med en av tysterne sine, Mugga. Ja, ifølge han så går det rykte på byen om at den hæren som kalles Sparkongen er en viss generalkonsul. Nå. Ja, beklageligvis har Mugga liten verdi som vidne i retten. Men tipset hans må selvfølgelig følges opp. Ja, ja, vi har jo selv vært inne på Borgen, og vi har diskutert hvem denne Sparkongen kan være. Han var Jervens foretrukne kandidat. Ja. Hvor er Jerven nå, forresten? Ja, han har vært vakt i helgen, så han stått på i 18 timer, så han kunne dra hjem. Og da sa han, fint, da stikker jeg ned på palmen. Morgen, Cecilie. Fin, det er så hyggelig. Hovedrådet neste, gratulerer. Ja, ja, gjør det nå. Det er ikke sikkert du føler for det etter premieren. Å, ifølge Dagblad var du lykkelig over rollen. Jeg kunne jo ikke si noe annet. Men slå deg ned da, Finn. Ah, det var det jeg håpet du skulle si. Keller, hallo. Kan jeg få en Manhattan, takk? Ja, de kan spøke de, Jerven. Klokken er ikke mer enn 11 på formiddagen. Ja, ja, så får jeg ta en øl da. En øl skal bli. Så må du fortelle meg om filmen, Cecilie. Djevelbjørn fra Dauingmyra. Bygget på romanen av vår folkekjære dikter Ragnvald Rocke, trenger jeg å si mer. Ragnvald Rocke, han primadonnan med bukkeskjegg og bohemhatten, ja. Som tror han er Trygve Gullbrandsen og Mikkel Fønes på en og samme gang. Ja, stemmer. Dilter alltid i helene på Vildenvei, som er for snill til å be ham dra dit pepperen gror. Ja, djevlebjørn. Fra Dauingmyra. Ah. Steinulf Storfossen er profesjonell bjørneger. Steinulf Storfossen? Ja, de heter den slags de som bor i utkanten av Dauingmyra. Ah, Dauingmyra. Som alltid ligger innhyllet i et slør av sølvgrå tåke, som skinner som blålig stål når månestrålene, eller solskinnet, eller noe slikt. Ja. Og Storfossen har lagt en spesiell bjørn for hat. En skinnende hvit bjørn han har sverget å kverke. En øl, vær så god. Takk. Og skål, Cecilie. Kopp. Jeg skal spille i kveld, så jeg må holde meg edru. I motsetning til politiet. Men hvem skal du spille i filmen? Ikke si at det er Bamsen. Jeg er Storfossens datter. Målfrid, som er ulykkelig forelsket i en svensk dragon. Ulykkelig, ufta. Ja, for vi er i krig med Sverige, skjønner du. Ah. Så handlingen utspiller seg en eller annen gang mellom Svartedauden og 1814. Og nå må vi begynne å hykle, for der kommer dikteren i egen høye person. Hallo, Rocke! Nei, men vær hilset, frøken Ram. De har skaffet en politibeskyttelseserie. Jerven, er det ikke? Jo, stemmer. God dag. God dag. Og hvor har de gjort av de berømmelige Grib og Brede? De er også her, men forkledde til det ugjenkjennelige. Sier de det? Ja, for alt jeg vet. Men jeg får gratulere, Rocke, med Dauingbjørn. Djevlebjørn. Ja. Den nye storfilmen, må jeg be. Oi. Ja, jeg tillater meg å bruke uttrykket storfilm for dette, mine herskaper. Vil bli et episk mesterverk hvis make aldri er sett i Norden. Uten Ingolf Skanke og Trygve Larsen. Ja, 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 men hva gjør nå det når selveste John Holm sa ja? John Holm?
Han som dro til Hollywood og begynte å uttale navnet John Hall. Hemmelig. Var det ikke han som kom fort tilbake fra Hollywood også? Ja, lydfilmen satte dessverre punktum for en lysende karriere. Hans engelsk var ikke helt patent. Og dermed delte han skjebne med Lars Hansson. Ja, hvem skal regissere filmen? Det skal jeg. Hva? De? Jeg trodde Leif Sindring skulle... han trakk seg og kunstneriske uoverensstemmelser. Aha. Men dermed får jeg jo full kontroll over prosjektet. Ja, så fint. Og produsenten synes det er greit. Borge hadde ingen innvendinger. Borge? Ikke Valdemar Borge vel? Generalkonsul Borge, jo. Den kjente finansmann. Du verden, jeg antar ikke han handler med film. Borge driver med så mangt. Shipping, børs, og nå også katedral. Men der ser jeg Herman og Gisken. Så da må man ha meg unnskyld. Ja. Det var hyggelig å hilse på dem, Jerven. Lige måte. Og vi ses snart igjen, Cecilie. Ja. I morgen braker det løs. Ja. Katastrofen er fullkommen. Du, Cecilie, har du noen kjæreste for din? Borge? Sa du Borge? Han driver med så mangt, sa Rocky, og det har han jo rett i. Fatter ikke at han har investert i et prosjekt som nærmest er dømt til å gå med tap? Ja, men at han har grei på penger behøver ikke bety at han ikke har grei på film. Ja, kanskje han innbyr seg at dette kan bli suksess. Eller kanskje han bare drømmer om å få med seg Cecilie Ram i halmen. Ja, i så fall så må vi skuffe ham. Cecilie er forlovet. Med meg. Hæ? Åh, det var kjapt ekspedert selv til deg å være. Filmteamet skal på hyttetur i Nordmarka. De har visst funnet en sump der oppe som skal illudere Dauingmyra. Og hva er vel mer naturlig enn at Cecilie har følt sin forlovede. Aha. Når denne plutselig har fått et par sårt tiltrengte fridager. Aha, så forholdet er pro forma. Stemmer, Cecilie gikk med på å spille rollen som min nye store kjærlighet. Ja, som skuespiller så klarer jeg vel det. Men hva i huleste har du tenkt å foreta deg i Nordmarka? Snuse litt rundt, Brede. Ja, hvis ikke dette opplegget stinker råttent myrvann, så vet ikke jeg hva stanker. Tirsdag morgen ruller to biler ut av hovedstaden med kurs for det stykke uberørt natur som bærer navnet Nordmarka. I den bakerste, en liten lastebil som kjøres av fotografen, fraktes opptaksutstyr og et bensindrevet aggregat. Det kunstneriske personalet er stut inn i Finn Jervens bil som kjører forrest. Det består av skuespillerinnen Cecilie Ram, som vi allerede har truffet, regissør og forfatter Ragnvald Rocke, som vi også har truffet, filmskuespiller John Holm, som fortsatt har problemer med norsken efter sin snarvisitt i Hollywood for noen år tilbake, og skuespiller Gabriel Gustafsson, hvis karriere, kan man vel si, har tatt en nedtur. Jeg stupte ned i orkestergraven. Jeg kan takke alle dårlige formyndere for at jeg ikke slo meg hjel. Jeg har ikke hatt den eneste oppgave sin, så de skal bare vite at jeg er jævla takknemlig for denne rollen, Rocke. Orkestergraven? Ja, jeg spilte trompeterstrål i Peer Gynt. Får vel følge med på ferden, sa jeg, og tippet ut for en scenekamp og smadret en cello. Etter det har jeg vært non grata. Tough luck. Løkk meg her og løkk meg der. Jeg var fullt som en dupp. Ja, Gustavsen er bohem, ekte bohem. Han hører derfor ikke hjemme i et strengt hierarki som et teater. Ja, jeg har også hatt problem med å få roller etter jeg kom hjem. Misunnelse, I guess. Kan du også ha sin rent språklige forklaring, da? Ja, jeg sliter litt med norsk and friend else. Men denne filmen skal jo være silent. Hva? Skal du lage stumfilm? Ja, why not? Selvfølgelig Chaplin kom jo i vår med en ny stumfilm. Modern Crimes. Var det ikke Modern Times? Ja, altså, vi skal selvfølgelig legge på musikk og lydeffekter og sånt, men det blir ingen dialog. Spare masse tid og penger, slipper alle problemene med leppesynkronisering og skjulte mikrofoner og alt det der. Og når filmen sendes ut på det internasjonale markedet, er det bare en fordel at personen ikke løper rundt og snakker norsk. Nei, men tenk på det. Ja, men lyden i norske filmer har jo nektelig en tendens til å være elendig. Men... Nettopp. Ja, og så er det jo knapt en replikk i hele filmen. Selv står jeg stort sett og stirrer lengselsfullt ut i luften, mens Gustafsen skal vandre rundt alene med børsa og speide etter bjørn. Ja, bjørn, ja. Hvordan har jeg tenkt å løse det problemet? Rocke har fått tak i et isbjørnskinn, et sånt som spebarna ligger på når de blir fotografert med rumpa i været. Filmens vidunderlige verden! Mens Finn Jerven får en innføring i filmkunstens mysterier, og trekker den noe respektløse konklusjon at generalkonsul Borge har investert sine dunkelt ervervede penger i en dagdrømmer, en fyllik, en tomsing og et isbjørnskinn, står en viss mistenkelig person i en telefonkiosk og slår politiets alarmnummer 15600. Ja. Er det politi? Ja. Jeg må snakke med nøden. Hæ? Ja, gribben da, forsvingende. Ja,
Gud, grip, ja. Kommer Borge også? Han venter på hytta. Skulle dra i farveien for å gjøre den mer beboelig, som han sa. Det er ikke innlagt strøm der, så han skulle ta med seg noen paraffinlamper, vet i komfyren og så videre. Så er de fremme. Ikke ved hytten, men ved en bom i enden av en knudrete skogsvei. Derfra fortsetter de til fots på en sti som følger en bekk som sprudler seg frem mellom tunge graner med kurs for et lite skogsvann. Der har vi den! Åh, hellandussen! Er det meningen at hele buketten skal klemmes inn i det vesleskuret? Vi er da for faen ikke de syv små dverger. Ja, den er meget mer romlig enn den kan se ut som. Ser ikke noe til Borge? Ja, han er nok inne. Generalkonsul! Kunstnerne er ankommet! Generalkonsul! Ja, nå vel. Han har nok gått seg en liten tur. Nei, se her. Døren er åpen. Stig på, mine herskaper. Efter dem! Og her ble mørkt. Som natten den sorte. Som altså fluer. Æsj! Hold! Gå og pass opp! Nei! Dørkarmen, ja. Ja, med lommelykt. Sånn. Og sånn. Jesus Christ! Hva er det for noe? Bli der og kjedelig ditt menneske på gulvet. Gud, hvis trenger jeg en dame. Gå ut igjen alle sammen. Vent utenfor mens jeg kikker nærmere på. På like av generalkonsul Borge. Borge? Skutt gjennom hjertet. Jeg må sikre åstedet. Hvem melder seg frivillig til å kjøre tilbake til nærmeste hus med telefon og varsel politiet? Jeg kjører, jeg. Å sikre åstedet består i å lukke døren. Mens den frivillige, fotografen, iler av sted mot sin bil, slår de andre seg ned i gresset et stykke fra hytten. Stemningen er dyster. Slik det sømmer seg i en sådan situasjon. Også dette fine mennesket, hva? Ja. Det er jo vanvittig. Ja, det er jo sikkert bare over der det er ville tilstander. Ja, det så ut som lommen hans var vrengt. Kan det ha vært rovmord, Finn? Shhh, det kommer visst noen nedover stien. Og polisarbeid. Ja, i så fall har kollegaene mine blitt synske. De ville neppe dukke opp før tidligst om en time. Hallo der! Oh, nei, oh, nei. Det er fru Borger. Au da, akkurat den jobben hadde jeg håpet å slippe. Hallo, fru generalkonsul. Hallo. Kondoler. Hva? Nei, jeg mener, for et vær. En liten pust i bakken? Vi venter på generalkonsulen, fru generalkonsul. Vi, ja, vi venter på deres mann som dessverre ikke vil komme. Som aldri mer vil komme. Ja, fru Borge, jeg er redd vi har dårlige nyheter til dem. Jeg er overkonstabel Finn Jerven fra oppdagelsespolitiet og beklager om å meddele dem at deres mann er død. Min mann? Død? Ja. De spøker. Nei, det er dessverre ingen spøk, fru generalkonsul. Generalkonsul Borge er død. Myrdet, brutalt, skutt ihjel og... Ja, noen er ansvarlig. God replikk, det der. Ja, så... Myrdet... Jeg burde vel ikke si det, men hans død fortonet seg straks mindre overraskende da jeg fikk høre dødsårsaken. Åh, tør jeg be dem utdype den uttalsen? Han gjorde forretninger man ikke bør gjøre med personer man ikke bør ha befatning med. Men dette vet sikkert de som er politimann. Var han ikke under efterforskning? Men hva er det de sier, fru Borger? Det er folk på stien igjen. Politiet? Allerede? Det er umulig. Ja, det er tilbøyelig å være enig i. Hallo, Gjerben! Men det viser seg altså å være fullt mulig. Snart kryr det av åstedsgranskere inni og rundt hytten på jakt efter spor. Grib, hvordan? Jeg fikk en telefonoppringning fra en herre som ønsket å være anonym, men som jeg øyeblikkelig identifiserte som Carl Gregersen, bedre kjent som Carl med beinet. Mm. Han hadde dårlig samvittighet. Av en rekke grunner vel? Ja, for at han ikke hadde varslet før. Han ville melde fra om et mord. Han fortalte at han var her oppe lørdag kveld, like før midnatt. Han innrømmet at det var for å treffe sparkongen. Og da hørte han skyting. Tre skudd, mente han. Han visste altså at det var mor? Nei, han antok det. Han virket i hvert fall dødsens alvorlig. Så vi rykket ut med det samme, og her finner vi altså Borges avskjellede legeme. I tillegg til filmteamet hans. Det er meget interessant. Og jeg har gjort en observasjon som i lys av Karls beretning også har blitt meget interessant. Fortell. Jeg fant tre kulehull i stueveggen i hytta. Ja. Men Karl burde ha hørt fem skudd. For de to kulene som drepte Borge sitter fortsatt i kroppen hans. Aha. Så Carl skulle møte sparekongen. Skulle vi våge å tro for ikke å si håpe at det er Norges største heler som ligger død på gulvet der inne? Vi skal hverken tro eller håpe, Jerven. Vi skal nøye oss med å samle bevis. Tror du den sørgende enke... Sørgende? Hanna Glavari er en gråtekone i sammenligning med henne. Fru Borge, hadde deres mann noen fiender? Bortsett fra meg, mener de? La meg se.
Søsknene hans hatet ham dypt og inderlig. Og så har vi naboene selvfølgelig, og de ansatte i firmaet. Og de fleste av dem han har drevet forretninger med. Prøver de å antyde at deres mann ikke var spesielt populær? Han var et svin, og han nød å være det. Min mann samlet på fiender slik andre samler på frimerker. Men jeg beklager, jeg vet så forferdelig lite om min manns forretninger. Vil anta at dere som jobber i politiet har bedre innblikk i hans forskjellige transaksjoner enn jeg. For jeg vet selvsagt at han har vært i politiets søkelys i flere år nå. Når så de deres mann sist? Lørdag eftermiddag. Han sa han aktet å tilbringe weekenden på hytten for å gjøre den mer levelig for filmfolkene, som han kalte det. Ja, hva foretok de dem selv i weekenden? Lørdag var jeg i selskap hos noen venner på Smestad. Kom klokken 7, dro hjem ved 1:30-2-tiden. Og på søndag? Søndag var jeg alene hjemme, pleiet mitt verkende hode. Så, si meg, har jeg alibi? Ja, for det er vel derfor dere spør. Nei, vi må selvsagt kontrollere alle som har hatt med generalkonsul å gjøre. Ja, da har dere hendene fulle. De kan så å si velge morder à la carte. Jeg ønsker dere lykke til. Men hva gjør vi med filmfolkene? Rokke? Å, fru generalkonsul. Ja, da har vel ikke vi mer her å gjøre. Ikke i dag, for vi kan ikke innta hytten før politiet har gjort seg ferdig med sine undersøkelser. Nei, men kanskje i morgen, eller hva, herr Grip? Jeg skulle anta det. Men det betyr jo ikke at dere ikke kan begynne med opptakene allerede nå. Jeg skjønner ikke, men blir det film likevel? Min mann hadde stor tro på dette prosjektet, og da ser jeg ingen grunn til å skrinlegge det. Vi fortsetter som planlagt. Med meg som produsent. Ja, men det er jo helt fantastisk. Mine herskaper, hørte dere det? Det blir film. Ja, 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 vi skal skape et mesterverk som vil leve i filmhistorien. Vi skal reise en bauta over... Vi skal oppfylle avdøde store drømmer. Grib? Ja. Ta en titt på dette. En papirlapp. Ja, man stikker inn i en sprekk i stueveggen, nede ved golvlista der Borger lå. Kan det tenkes at han dyttet han inn i sprekken for at den ikke skulle falle i hendene på drapsmannen? Ja, alt er mulig. 12 siffre og et ord. Bear devil. Bjørnedjevel. Bjørnedjevel? Ja. Det må jo ha noe med filmen der, da. Ja, djevlebjørnen fra Engemyra. Kanskje det... Ja, men nå overlater jeg åstedet til deg, Brede. Ja, jeg drar inn til byen, til Dronningens gate, for å slå av en prat med Borgens regnskapsfører. En herre ved navn Oskar Olsen. Og Jerven? Han fortsetter å være forlovet med fridager til gode. Lørdag aften? Ja. Da var min kone og jeg i selskap på Smestad. Ja, ditten var der også forresten, altså fru Borge. Vi dro hjem like efter midnatt, og resten av helgen er... Min kone, den eneste som kan gi meg alibi, er redd. Akkurat nå, Olsen, er vi mer interessert i hva de kan fortelle oss om Borges filmprosjekt. Noel, i rene ord, nok en gås som verper gullegg. Filmen er allerede solgt til utlandet. Usett. Hva behag? Et selskap i Schweiz kjøper filmen for verdensmarkedet og betaler 500 000 kroner for den. 500 000 kroner? Jeg har sett kontrakten. Og? Noel, de kjøper et makkverk for 500 000. Spør meg ikke hvorfor. Eller mer korrekt, spør meg hvorfor. Betrakt spørsmålet som stillet. Noen sitter på 500 000 kroner de ikke kan bruke uten å få politi og skattemyndigheter på nakken. Borge lager en film for en slik og ingenting, selger den til dette obskyre selskapet i Schweiz, og mottar 500 000 som plutselig er ærlig bekommet, og derfor kan brukes i full åpenhet. Er det lov å gjette at det er Borge selv som har opprettet dette sveitsiske firma? Det er det jeg tror. Men jeg må nøye meg med å tro. De eneste regnskapet jeg har adgang til er de lovlige, de som har bedriften av shippingvirksomheten å gjøre. Efter hvert så har jeg jo skjønt at Borge drev med mye snusk, men jeg har aldri fått noe innblikk i den delen av hans virksomhet. Ja, jeg skjønner. Og nå, Olsen, med deres tillatelse vil jeg gjerne se nærmere på Borges kontor. Ja, eller vil jeg skal komme tilbake med en ransakningsordre? For all del, gjør hva de vil. Men kontoret er alltid låst når Borge ikke er her, og jeg har ikke nøkler, hverken til døren eller til skuffene og skapene der inne. Ja, det var det bare Borge som hadde. Det er alt i orden, vi har våre metoder. Ja. Og mens Knut Grib gjør sitt lille knippe av dirker klar til å åpne en henfaren generalkonsuls hjemmer, går filmarbeidet sin gang i skogene i Nordmarka. Der har vi den. Hva da? Stenen som Gustavsen og jeg fant under vår lille åstedsbefaring forleden dag. Jeg skal ligge bak den med geværet rettet mot stien, og når bjørnen kommer ruslende, så trekker jeg av. Ja, jeg vil ha et bilde av Gustavsen.
Steingrim Storfossen. Ja. Bakfra og med bjørnen i sikte i det han trekker av, skjønner du? Ja, greit. Da må jeg plassere kamera her en plass. Hukt kamera. Ja. Gustavsen i forgrunnen, Stian nede for. Du, kan du legge det ned, Gustavsen? Skal jeg prøve å komponere et bilde? Sånn. Ja. Og så, Børsa. Ja, et øyeblikk, Gustavsen. Let me show you here. Ja, du må holde den riktig. Jeg lærte det av Tom Mix da jeg spilte i Destry Rides Again. Åja, ja, den har jeg jo sett, men jeg kan ikke huske å ha sett. Nei, rollen min ble klippet ut dessverre. Det skjer hele tiden. The face on the cutting room floor, som man sier, hæ? Well, se her, sånn så får de ordentlig sikte. Og han bør spennes, eller smelter det ikke. Det her er en flintlås børse, ikke et automatgevær. Ja, det har de jaget meg rett i. Ja, og så må jeg ha bamsen der nede på stien, så får jeg sikte inn selv. Det isbjørnskinnet ser jo ganske overbevisende ut. Ja, det er et skinn med lang teatererfaring. Blant annet medvirket i Kvitebjørn og et par folkelige komedier. Ja da, det har vært svøpt rundt mange en stor kunstner. Og hvem skal det svøpes rundt denne gangen? Jeg hadde faktisk tenkt å spørre dem, frøken Ram. Meg? Ja, de er den eneste som er liten nok til å få plass i det. Dobbeltkolle, frøken Ram. Betrakt det som en ære. Da jeg var i Hollywood. Strengt tatt kunne vel jeg også fått plass i det skinnet. Jeg er jo ingen tungvekte, men det kan jeg ikke. Jo. Hallo, kunne vi få litt fart på oss her med Mr. Solo snart? Neida. Klart det må bli meg. Gjør meg til skuespillerinne med stort register. La oss se om det passer, da. Skal vi se. En engel, Cecilie. Opprinnelig var det meningen at fru Borge skulle spille djevelbjørnen, men dessverre kom hun på andre tanker. Bitten, Borge? Jeg visste at hun liker å kle seg i pels, men... Nei, fru Borge er en allsidig dame med sterke kunstneriske interesser. Kanskje med en uforløst skuespiller inn i seg? Frøken Ram, vil de forte dem på plass, takk? Nei, for svarte svingene, der ble det for mørkt. Nei, altså hvis vi venter litt... Nei, med de skyene der. Vi må utsette bjørnedrap og hoppe på bedre vær i morgen. Nei, kanskje vi kan få noen bilder i boks hvis vi kommer oss ut av verste skauen her. Ja, la oss gjøre det, dere. Det her, Cecilie, jeg skal hjelpe deg. Hva er det som er så morsomt? Nei, jeg tenkte på Bitten Borge som djevlebjørn. Men med en mann som Borge kan vel enhver dame forvandle seg til en rasende pinne. Jeg må si de har en frapperende teknikk med de dirkene, fullmektig Grim. Jeg har hatt gode læremestre. Ja. Det er ikke noe av interesse her heller. Hvis deres sjef satt på avslørende dokumenter, har han nok gjemt dem et annet sted. Finnes det et pengeskap eller en safe her? En leggsafe. Den skjuler seg bak dette maleriet av Hans Heyerdahl. Jeg skal ta den ned for dem. Her. Kodelås. Ja. Er det nå du trenger stetoskop? Jeg har sett sånn på film. Nei, det er kanskje ikke nødvendig. Når er direktøren født? Nei. Forresten, vet de tilfeldigvis hans kones fødselsdag? Ja, tilfeldigvis. Jeg, eller rettere sagt min kone, har pleid å få jobben med å kjøpe presang til henne fra Borge. Det er 24. mai 1903. 2-4-5-0-3. Se det! Tønn og pin! Det var imponerende. Selv de smarteste tyr til enkle løsninger når de skal finne opp en kode som er lett å huske. Ja, hva er det her da? Ja, en ganske stor kontantbeholdning. Dette må da være minst 5000. Og her... Borges testamente. Lå formelig bevidnet av det hele, ser du til. Jeg, Valdemar Borge, ved mine sansers fulle fem, testamenterer... Da så... Du virker overrasket. Det er nok fordi jeg er det. Dette dokumentet må jeg ta med meg. Nå vel, Olsen, det ser ut som om jeg får si meg ferdig. Fullmektig, jeg har ikke tenkt på det før nå, men... Men... Jeg tror kanskje det kan ha vært noen her inne. Hvorfor tror du det? Borge var verdens mest pirkete mann. Dette bildet henger alltid nøyaktig vannrett, men nå, da jeg tok det ned, så hang det faktisk litt på skjeve. Askebegere har pleid å stå på venstre side, nå er det på høyre. Men det merkelige er jo at det er ingen spor efter innbrudd, ingen skader på dørene, ja, det vil jeg se. Har de noen anelse om når noen kan ha vært her? Nei, ja, det vil si, da jeg kom i går morgen, så hadde jeg en slags merkelig følelse av at luften virket annerledes. Som om det var en ukjent lukt her eller noe. Jeg sender et par karer for å søke efter fingeravtrykk og eventuelle andre spor. Fullmektig,
De spurte om Borges fiender. Som det visste er ganske mange av, skjønner jeg. Ja, jeg kjenner ingen av dem. Bortsett fra kanskje en, Borges tidligere kompanjong. Hva heter han? Henrik Vedén. Ja, Borge lurte han opp i stry. Han mistet alt, kone, hjem, formue. Nå bor han visst på en usel hybel sted på østkanten. Han har blitt en slik arm stakkare at jeg kvite meg for å nevne ham. Men han har vært her et par ganger og kommet med trusler. Borge ga ham et par tider og kastet ham ut. Så. Ja, ja, takk Olsen. Vi bør nok snakke et par ord med herr Vedén. Ja, jeg vil gjerne ha et nærbilde av hendene til frøken Ram, mens hun vrir dem i vonde. Liksom med Marsh Intolerance. Cecilie? Jeg er klar. Ja. Hvor mye vonde vil de ha? Mye. Herr Holm? Ja? Vil de være vennlig å betjene klapperen? Oh, sure. Kamera går! Og action! Sånn ja, fint frøken Ram. Sånn ja, ja. Og så tar de hendene fra hverandre og knytter nevene i desperasjon. Ja, utmerket. Takk! Kutt! Ja, har det alt med rekke. Det er uværet på vei herover. Ja, nå vel, men de har da fått gjort mye i dag, ikke sant, mine herskaper? Ja, plenty action. Jeg er blitt skutt. Frøken Ram, slått. Jeg har gitt Cecilie en på trynet. En strålende arbeidsdag. Da fortsetter vi her i morgen etter først å ha tatt hytten i besittelse. Ja. Ok, dere, vi pakker sammen og kjører tilbake til byen. Kan jeg få litt hjelp med kamera? Fint vidt, Cecilie. Ja, takk. Du, Finn. Ja. Det er noe jeg burde si deg. Ja. Ja, kom igjen. Meg kan du betro alt, vet du. Jeg er politimann, ikke sant? Er vi klare? Ja, vi blir klare nå. Ja, det er nettopp det. Nei, nei, forresten. Ikke nå. Men... Okay, siden, Finn. I det uværskyene trekker inn over Ekebergåsen og formørker juni eftermiddagen for hovedstadens innvånere, stopper en sort syvseter i Maridalsveien. En høy, atletisk mann med skarpskåret ansikt og grå øyne stiger ut av bilen, går bort til et av de lave enetasjeshusene og banker på døren. Fru Jensen. Ja. Mitt navn er Knut Gribb. Jeg er fra oppdagelsespolitiet. Politi? De har vist en logerende som heter Vedén. Henrik Vedén. Jeg skulle ha snakket et par ord med ham. Har han gjort noe gærlig, eller? Ikke så vidt vi vet. Men hvis de tillater... Ja, kom igjen. Pussy at de skulle spørre efter han. Han har liksom vært så rar i dag. Ja, rar er noe for det meste, stakker. Men... Ja. Ja, i dag så kom det et bud på døra her med en konflutt. Han åpnet den her i gangen og da ble han så bleik som et laken i fjeset og gikk inn til seg selv og låste døra. Jeg har ikke sett snurten hans siden. Ja, det er denne døra her, så skal jeg... Ja, bank på det. Ja. Vedén! Det er besøk til dem! Besøk? Hvem er det? Fra politi, sier han! Politiet! Herr Vedén, dette er Knut Gribb. Jeg må snakke med dem. Fru Jensen, hvor fører vinduet på rommet hans? Ut til en liten hagaflekk. Jeg har også hørt hjelm på talva. Takk. Så. Fant ende bare med benbrudd, herr Vedén. Bli heller med meg. De forbann! Så, rolig nå. Ellers må jeg bruke håndjern. Ja. Jeg har ikke. Hva da? Drept. Drept, Borge. Han var en svinepels. En djevel. Men ni har hvordan ikke... Hvordan vet de at Borge er drept? Jeg tror de skal bli med meg til nummer 19 ved den, så tar vi en nærmere prat. Ja, men kom nå. Vi vil vel ikke bli forkjølet? Nei. Nå. Borges tidligere kompanjong, var det sånn? Ja, han innrømmet at han hadde kommet med trusler, aha, men påsto at han aldri hadde tenkt å sette dem ut i livet. Nei, men han visste altså at Borge var skutt, samme dag som vi fikk videre. Ja, det er en påfallende sak. Han fikk et brev på formiddagen, og der sto det visst nok «Borge er død, skutt», skrevet på maskin med store bokstaver. Ja, visst nok, ja, vil det si at det brevet... Ja, han brente brevet. Ble livredd, sa han, for at han skulle bli mistenkt. Men at han fikk et brev, kan Bertin bekrefte. Ja, hva tror du det betyr? At noen er ute efter å kludre til denne saken mest mulig. Jeg tviler på at Vedén er vår mann. For stakkarslig til å være en koldblodig morder. Ja. Vet vi noe om den som kom med brevet? En beleven herremann, sa Bertin. Velkledd, snakket pent, mørkt hår, liten bart... Lignet litt på Clark Gable, mente fru Jensen. Aha. Gull i en fortan. Ja, jeg kan i hvert fall tenke meg en som det signalet mange passer på. Og han er ikke filmstjerne. Nettopp. Vår gamle venn Greven. Preben Williamsen, den berømte redefamilie sorte får.
Hvis vi for eksempel skulle finne hans fingeravtrykk på Borges kontor... Ja, det får vi håpe. For oppe på hytta var ikke stort å finne. Nei. Nei, fotspor og sånt var borte. Det regnet jo den lørdagskvelden da han ble drept. Eneste vi har finnet var en sneip inne ved hytteveggen på den ene siden. Mm-hmm. Som om noen har stått der og ventet. Hvilket merke? Rød sosidig. Aha. Nå, det en sak til som jeg ikke har nevnt og som jeg må snakke med Jerven om. Han skulle ringe når han var tilbake i byen, sa han. Og der har vi ham nok. Det Grib. Ja, Jerven her. Kan melde om en noenlunde vellykket skyting. Skyting? Ja, ikke av tvilsomme finansfolk og hellere, men av film. Ja, det hører jeg allerede der inne i jargongen. Ellers ikke noe viktig. Er det skjedd noe på deres kanter? Litt av hvert, men en viktig sak, Jerven. Jeg fant Borges testament i seifen på kontoret hans i dag. Ja, og? Som enearving har han innsatt din veninde, Cecilie Ram. Døggen. Hallo, Jerven, er du der? Jeg måtte bare summe meg, Cecilie. Ja, og jeg vil be deg om å spore opp damen. Palmen eller teaterkaféen eller hvor hun nå er. Og spørre om hun har noen forklaring på dette. Ja visst, du skal bli sjef. Og dere? Jo, tar en tur på byen i kveld vi også, tenker jeg. Men på litt andre steder. Olympen, Edelweiss. Nei, men Grib. Og prøver å finne Carl Gregersen alias Carl med beinet. Og Greven. Greven også? Ja. Ok, lykke til. Da skal jeg finne min forlovede. Ja. Det spørs om jeg ikke må gi henne ringen tilbake. Tur på byen? Grib. Brutteren har sendt meg en halv sau fra gården, og madammen har lovt forrekord i kveld. En annen gang skulle jeg invitert meg med, Brede, men tiden puster oss i nakken. Hvis vi heldige, kan saken være løst i løpet av natten. Ja, men... Hva? Sa du natta? Ja. Junikvelden er mørk og småhustrig. Gatene på Vaterland og Grønland ligger nesten folketomme, da våre to venner begir seg ut i Oslos underverden for å søke efter sitt bytte. Nå, Lurifas. Karl med beinet? Nei, nei, Grib, jeg har ikke sett den på evigheter. Ikke Greven heller. Sitter de ikke på bordet nå? Nei, den, du har ikke vært her hos meg på lenge. Trodde de var reist til Monte Carlo, ja. Vær så god, bare se dere om, min herrer. Dette et anstendig etablissement. Jeg har ingenting å skjule. Nei, jeg synes jeg så Carl her om dagen. Jeg kjenner han på beinet, ser jeg. Men jeg har ikke peiling på henne her. Kanskje på tegleverket på Bryn. Så fart vær ikke vel, Lotte. Nei, blir det av deg, min slask? Ja, unnskyld meg. Nå må jeg ned i husbåten med noe varmt til min forlovede. Tegleverkene på Bryn. Ja, der sa han kanskje noe, Grib. Noen hundre meter fra Akerselvens grå vann, nærmere bestemt barn på Kontinental, er stemningen atskillig mer monden og komfortabel. Og også her finner vi et forlovet par. De har plassert seg diskret i et hjørne, men virker ikke nevneverdig preget av ung lykke. Du visste det? At han hadde innsatt deg som arving? Hva? Visste? Han sa det. Men jeg trodde det bare var for å gjøre inntrykk. Du, min vakre Cecilie, skal arve alt jeg eier. Jeg trodde jo ikke den sniken ville gjøre alvor av det. Det var det jeg prøvde å fortelle deg, men... Men? Men skjønner du ikke? Det får meg til å se ut som jeg kunne ha motiv for å drepe han. Gjorde du det? Er du gal, Finn? Riktig nok var jeg en idiot som rotet meg bort til den fyren i det hele tatt. Du rotet deg bort til ham, altså? Ja, for et par år siden. Mens jeg enda var ung og dum. Og jeg visste ikke hvem han var. Jeg visste bare at han hadde penger. Han var ganske stilig og temmelig pågående. Må jeg komme med alle detaljer? Bare det viktigste. Ja, det varte ikke så lenge før jeg skjønte hva slags fyr han var. Jeg gjorde det eftertrykkelig slutt. Men han var av den sorten som ikke ville gi seg. Fortsatte å sende meg blomster, invitert og sånn. Men jeg skal banne på at det var han som ville at jeg skulle være med i filmen. Han så det vel som en mulighet til å... Men du sa ja. Klart det. Det er ikke så flust med arbeidet selv for en ung skuespillerinne. Med Åse By og Tore Segelke og Randi Brenna og hun nye, hva heter hun, Wenche Foss. Ja, men hvis du hadde gjort det slutt med Borge, hvorfor skulle han sette deg inn som arving i testamentet sitt? Ja, men det er jo opplagt. Ikke for meg. Det var jo for å hevne seg på kona, selvfølgelig, herr politimann. Ikke at han var særlig trofast, men hun har også hatt seg med både den ene og den andre. Til og med denne regnskapsføreren... Oskar Olsen? Ja, enda han er gift og allting. Jeg har sett henne på byen med John Holm også.
Og jeg har en mistanke om at hun har hatt maskepi gående med Rakke. De er liksom så sirlig korrekte når de snakker sammen. Og ja da, vidløftig dame, bitten Borge. Ja, mannen turde vel ikke si noe. Hun visste sikkert for mye om affæren hans. Men han ville la henne svi. Og dessuten... Dessuten? Regnet han vel ikke med å dø? Kristiania teglverk på Bryn ligger som en mørk masse under uværskyene. De store ringovner, hvor stenene ble brent, holder seg varme gjennom natten, og et par generasjoner husløse har søkt tilflukt her, fra nattekulle og ruskevær. Men de to mannsskikkelsene som nå begir seg inn, er ikke ute efter husly. Vi får ta oss frem i mørkebredet. Vi kan ikke ta sjansen på å alarmere gjestene før vi har fått tatt dem i øyesyn. Greit, Krim. Se der, lyser der borte. Ja, ser ut som de har gjort opp et lite bål. Til å steke fleske på, tenker jeg. Kom igjen, Brede, men forsiktig. Se, der sitter de, ja, tre stykker. Men ikke greven, han er nok for fin på det til å komme hit. Lurifas, fløteren og han der, det er nok vår venn Karl med bein. Fort! Signe måltidet, folkens. Even, det er døden å operere nå igjen. Ja, takk for sist, Lurifas. Du visste nok mer enn du lot som. Ja, bare ta det med ro nå, Kari. Vi skal bare snakke fint og rolig med Karl her. Ja, jeg har ikke noe usnakka med noen. Even over i. Jeg ikke prøv deg, fløteren. Fløteren, nei, pass. Det brenner! Det brenner! Kom igjen på, parten før ilden sprer seg. Det brenner jo! Det brenner! Lurifas, stikk nå! Jeg skal ta den suren knær. Kom her, fløteren. Og du blir med meg, Karl? Ja, ja, ja. Kom igjen! Ja. Oi! Det er godt jobba, karer. Det ser ut som hele fabrikken går opp i røyk. Har du sett? Stilig sjangdansmål! Det er over to uker til Santals sitt dummeste ut. Men det var synd med den flaska. Nå har jeg fortalt alt samme som det var, Grib. Vi stakk så fort beina kunne bære oss. Vi skjønte jo at det hadde skjedd noe fælt, ikke sant? Og så, men ja, samvittigheten min. Jeg måtte bare ringe dere og si fra. Ja, godt var det. Ja. Nå har du fortalt oss alt, unntaget navnet på kameraten. Ja, nei, det... Kom igjen, Gregersen. Det og jeg har flere vi skal hilse på i kveld. Ja, jeg kan ikke si det, vet du. Jeg kan ikke tyste på en kompis. Selv om kompisen kalles Greven, og... Kanskje har lurt deg. Hvordan vet du det? Ja. Vi vet litt av hvert, vi, Gregersen. Det hele var arrangert. Det var meningen du skulle tro at mordet skjedde mens du og Greven var der. Nei, dævene. Han kjente deg godt nok til å vite at du ville få dårlig samvittighet, som den ømskinnere person du er, ja. Og ringe til oss. I virkeligheten lå Borge allerede død der inne. Hæ? Drept tidligere på dagen. Mens du ventet i skogen, gikk Greven bort til hytten, skjøt tre skudd inn gjennom døråpningen, kastet pistolen i vannet og skjøv båten ut for at det skulle se ut som om morderen hadde rømt i den. Sier du det? Tenk efter, du sa jo selv at du ikke så noen oppe i båten. Nei, jeg... Hva skulle meningen være med å lure meg sånn da? At du skulle bli vitne som ga morderen et bergfast alibi. Men slik gikk det ikke. Sommernatt over Nordmarka. Enda en gang har uværet trukket forbi, men det henger skyer igjen, og tunge dråper faller fra de skjeggete granene. Det er øde og stille. Men så dukker en mørk skikkelse ut av skogens enda dypere mørke. En mann med fiskestang, trollerhatt med kroker i og sekk på ryggen. En fredelig sportsfisker som har begitt seg ut i en sen nattetime. Han stanser, speider. Alt i orden. Bare kom. Enda en skikkelse, sortkledd og med en vid hatt trukket ned i pannen, skiller seg ut av mørket og slutter seg til den første. Sammen går de bortover til hytten. Ikke en kjeft her nå. Sponsoren har gjort seg ferdige, og filmfolkene flytter ikke inn før i morgen. Et øyeblikk. Efter dem. Kan ta sjansen på å tenne en lampe, vel? Sånn. Vi begynner her i stuen, så tar vi tar soverommet etterpå. Fikk forresten besøk av et par av mine mer tvilsomme, for ikke å si
utvilsomme bekjennskaper i eftermiddag. De ønsket en snarlig audiens hos sparkongen. Du får fortelle dem at sparkongen er død. Du har tenkt å legge opp? Jeg antar at ryktet du satt ut om at Valdemar var sparkongen allerede har nådd politiets ører. Valdemar Borge er død, da passer det godt at sparkongen dør samtidig. Ja, du er jommen litt av en dame, vet du om jeg ville maktet å drepe et menneske. Hadde du vært gift med Valdemar Borge så, og da jeg fikk høre at han planla å myrde meg. Nå vel, jeg bestemte meg for å komme ham i forkjøpet. Og nå blir det en annen som får svi. Hva mener du nå? Det vil du helst ikke vite, søte venn. Men, denne lappen. Jeg så den en gang, men jeg rakk ikke å skrive den av. Jeg var sikker på at han hadde den et annet sted, på kontoret eller hjemme. Ja, på kontoret var den ikke. Idiotisk nok var det først i går morges jeg kom til å tenke på at han kanskje hadde hatt den på seg. Jeg rakk bare å undersøke lommene hans før filmfolkene kom. Måtte løpe da jeg hørte de nærmet seg. Kom igjen, Preben. Den må være her. Ganske riktig. Den var her. Stå stille. Det var så fortjent. Du blir her. Så, min fine venn. Nå er det nok like godt du får på deg disse. Grib, hva skal dette bety? Hva gjør de her i min hytte? Venter på dem, selvsagt. Vi regnet med at de ville komme tilbake for å lete efter en papirlapp med 12 siffre og påskriften B-Devil. Nummeret og koden til en hemmelig bankkonto i Schweiz inneholder 500 000 kroner. Jeg tror faktisk ikke... Ti stille med deg, Preben. Sparkongen var altså en dame. Ja, det forklarer hvorfor han aldri sa et ord til tjuene som leverte varene. Og det forklarer hvorfor Borges morder efterlot seg en sigarettsneip av merke Rød Society. En damesigarett. Da er det flere enn meg som røker Rød Society. Si meg, når det gjelder alle de andre tvilsomme geskjeftene til deres avdøde mann, var det de som var hjernen bak dem også? Opptrådte han bare som deres stråmann? Å, så mange spørsmål. Vet du, jeg tror jeg skal overlate til min advokat å svare. Det skal nok få anledning til, ja. Vel, så gikk vi da, mine herskaper. Så efter dem. Neste morgen slår avisene stort opp drapet på generalkonsul Borge og brannen på teglverket på Bryn. Men nattens annet drama har de derimot ikke fått med seg ennå. Det har heller ikke det lille filmteamet som har innfunnet seg på det utvalgte stedet i Nordmarka for, i dobbelt forstand, å skyte djevlebjørnen fra Dauingmyra. Sånn. Og så tar de ladestokken her. Og liksom dytter kulen ned i løpet, skjønner du? Ja, sånn er det. Bra, bra. Nå blir de reneste hjortedreper. Ja, da får de krype inn i skinnet, frøken Ram. Hun gikk ikke ut av sitt gode skinn, hun gikk inn i det. Hvor har de gjort av deres forlovende i dag, frøken Ram? Han bedriver vel sheriffarbeid inne i byen. Kan du hjelpe meg med knappene her? Ja, sure. Jeg håper du ikke tar det ille opp, men nå begynner du faktisk å ligne en djevlebjørn. Sven! Når man snakker om sånn. Ha, god dag, Gjermund. Hei, Sven. Rocky, kan jeg få noen ord med dem på Thomas Holm? Selvfølgelig. Ta en pause så lenge dere... Ja, hva var det? Hva er det som skjer der ute? Jeg ser jo ingenting gjennom disse bjørneøynene her. Sheriffen har trukket Rocky med seg inn i bussen. De snakker sammen. Det er meget alvorlig samtale ser ut til. Åh, jeg håper ikke det blir noen lang prat. Det er jævla varmt her inne. Ja, nå kommer de tilbake. Kryp ut av skinn igjen, Cecilie. Overkonstabel Jerven overtar din rolle. Åh? Det er ikke meg imot. Åh, frisk luft. Hva er dette for noe? Skjønner Gustafsen at jeg har alltid drømt om å få medvirke i en film, og nå har Rocky vært så elskverdig å gi meg sjansen. Ja, dette er den eneste rollen jeg har å tilby, og da synes jeg vår venn Jerven skal få den. Nei, unnskyld meg, men har vi tid til det her? Ja. Det var en ting jeg lærte i Hollywood, sier jeg, time is money. Ja. Skal jeg skyte, eller skal jeg ikke skyte? Jo, Gustafsen, men det var nok ikke meningen at det skulle befinne seg en politimann inni det skinnet, for det er ikke ham du har betalt for å skyte. Betalt for å skyte? Ja. Men det Gustafsen får som skuespiller er selvsagt en bagatell mot det som har lovet den som puttet en ordentlig blykule ned i løpet. Og dermed gjorde det om til et skarpt ladd våpen som ikke bare ville ta knekken på djevlebjørnen, men den som befant seg inn i den. Hva? Dette er jo sinnssykt. Ja, unnskyld meg. Kan noen forklare meg hva som foregår her? Det var meningen at Bitten Borge skulle befinne seg inn i det bjørneskinnet, ikke sant? Jo, først syntes hun det var veldig gøy, men så ombestemte hun seg. Fordi noen fortalte henne at planen var at hun skulle dø under opptaket. Hva? Ved et tragisk uhell. Og dermed ble planen forandret. Det skulle fortsatt skytes med skarpt, men nå var det Borges arving og tidligere elskerinne som skulle dø. Herregud! Fru Borge betalte nok enda bedre enn mann. De reddet jo livet hennes, men nå er fru Borge arrestert, og spillet er over. Mr. John Holm.
Hva? Holm? Han måtte nok lære seg litt av hvert der i Hollywood, og det ble smått om jobbene. John, du? Beggars can't be choosers, ikke sant? Very well, Mr. Astley! Stå rolig, må jeg så skyte igjen. Herregud. De har bare ett skudd i den, de slipper ikke unna. Ja, men ingen har lyst til å dø, har de vel? Forbaskede amatør! Er det ikke sånn på kino, Holm, at sheriffen alltid vinner? Eat my shit. Ingen skadet? Bare kamera. Godt treff midt i linsen. Ja, flott, levert Gustafsen. Min beste rolle hittil. Ingen som har en knert, vel? Men filmen! Filmen! Slik endte siste kapittel i historien om sparekongen. Dette utfallet av saken har også sitt sørgelige aspekt. Det er ikke lenger noe som tyder på at Djevelbjørnen fra Dauemyra vil bli filmatisert. Som en kynisk pressemann uttrykte det efter å ha skumlest manuskriptet, nok et bevis på at forbrydelse lønner seg aldri. I serien om Knut Gribb har vi sendt Djevelbjørnen fra Dauemyra av Jan O. Jensen. Knut Gribb ble spilt av Lasse Lintner, Harald Brede, Trond Brenne, Finn Jerven, Mats Austdal, Cecilie Ram, Ulrike Døvigen, Bitten Borge, Charlotte Grundt, Ragnvald Rokke, Nils Fugt, Gabriel Gustafsen, Bjørn Skagestad, John Holm, Paul Ottar Haga, Oskar Olsen, Sverre Bensen, Greven, Torbjørn Harr, Karl med beinet, Fritjof Soheim, fotografen, Anders Eide, Fru Jensen, Inger Teien, Henrik Vedén, Petter Bredal, Lurefass, Johannes Joner og fløteren, Anders Hatlo. Dessuten medvirket Rune Gokstad, Kari Svensen, Jørn Vesterheim og Sissel Sørli, og forteller var Kai Remlov. Musikken til serien er komponert av Sigurd Jansen og fremføres av Kringkastingsorkestret, dirigent Tom Schellum. Produsent Mette Sapiro, produksjonsleder Gjertrud Helland, lyddesign Hilde Rolfsnes, manusbearbeidelse og regi Nils Nordberg.